Okay, I'll try it. Det holder, ja. Det blir bra. Kanskje den er bedre. Vi skal prøve. Prøv den. Ja. Det går bra. Det blir fin. Det blir fin. Ja. Fin sånn. Ferdig.
Så fin han blir. Ja. Veldig gøtte. Negro. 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 Ja, det är gott det. Negro. Bye-bye na guys. Tapos na kami. Ito yung nagawa. Are you so passionate over it? Nah. I don't do that.